Nei, hvis de ikke står under locket, så er det vanskelig å finne dem. 6. Du må si lunsje 10 grader med nesa. Ja. Det er samtidig fly klare. Vi har en spær, det er 662, og står i 502. Vi har banen 08 i bruk. Hvor ligger det der? Ja, CP, IP. Tar ut target, det er ikke så nye. Kartet, alle har fått kart, så vi vet hvor vi skal hen. Se over kartet før vi drar ut til fly, så det er litt sånn mentalt forberedt på hvor vi skal hen. Egne styrker, det er oss selv, pluss Cola Blue, som er pingvinpakka, ingen andre. Enemy Forces, det er 331-skvadron, som flyr cap i området. Fest Svartisen et eller annet sted, ute i havet eller over Svartisen, det vet jeg ikke hvor de er her. Lys, så kan du ta pinner og sjoks og dismekte. Ok, det får være god tur. Takk skal du ha. Copy, Cola 2-2, taxiing out, god tur. Thank you.
kom deg inn bak her og plukket opp hans siste her. Han plukket også opp det. Svingte en kraftig sving til høyre. Du var i stand til å komme deg inn bak igjen. Og så fikk du skutten med kanonen cirka her sånn. Så da hadde vi tatt begge to. Kan vi gå og se den siste kanonskuddet her på video. Ser du han du sikter på? Der skyter du. Torsje. Akkurat sånn på fektinga i går. Cola 3-2, you are clear takeoff for runway 08. Winds 070, 15 knots. I confirm we fart to the low to the east. That's affirmative. Cola 2-2, clear takeoff. Cola 3-2, be aware, we have chopper activity overhead Fauske 2000 feet. Copy that, Cola 2-2. Warning. Ja, det fly. Ja. Det fly som går. Se hva det for noe. Det mamma. Se. Hvem det for noe? Pappa. Ja, det pappa. Hei. Oi, se her. Fort Worth i Texas. Recovery base, Bode, Echo Golf 01, Correction 03, 04.